God dag, folkens, og velkommen til tredje videoen I den lille miniserien som jeg har. I dagens video så skal vi se litt nærmere på hvordan man faktisk styrer droner. Det ikke så veldig komplisert når man først har satt seg inn I det, men for en som aldri har vært borte før, så kan det være litt å tenke på. Jeg skal forklare litt om kontrollene, hvordan du hever droner, senker droner, fra til siden og sånt til lufta. Og I tillegg så skal jeg vise hvordan du bruker kameraet og justerer det opp og ned. Jeg skal også vise frem hvordan du skrur på selve droner og kontrolleren, I hvert fall til en DJI-drone. Det en del som spør I diverse forum om hvorfor de ikke får på dronen sin. Og det gjerne folk som har glemt at de skal dobbelt teppe på den på-knappen for å faktisk skru på. Når du skal starte med opptak, så gjerne droner sammenbrettet, sånn som dette her. I hvert fall I mitt tilfelle. Det første du starter med da, å brette ut vingene. Da setter du I batteriet. Klikker på plass. Husk å sjekke at minnekortet satt I. Så må du huske på å ta av gimbalbeskyttelse. Så tar vi den vanlige sjekken som vi gikk gjennom I forrige video. Når vi har sjekket det, så kan vi dobbeltsjekke at vi har nok batteri på droner og på kontrolleren. Da kan vi trykke en gang på på-knappen, og da ser vi at det lyser opp, og her det fulladet. Vi kan også trykke på en gang på kontrolleren. Da vi klart å starte opp en gang kjapt, og så holde inn etterpå. Det litt oppstartstid på den, så I mellomtida så kan vi også starte opp dronen. En gang først, og deretter hold inn. Da ser vi at dronen driver og justerer litt på propellene sin, og gimbalen driver og rører litt på seg I fremkant her. Når det gjort, så ser vi at vi har fått bilde på kontrolleren. Og der fikk jeg noen kontakter med GPS-satellitene, så da har vi oppdatert Homepoint, som vises I det kartet nede I siden her. Da har vi fått både droner og kontrolleren opp å gå, så da kan vi se på hvordan vi skal starte opp motorene på. Det flere måter å gjøre det på. For at vi skal ta av med droner, så kan vi trykke på den knappen på venstre siden på skjermen der. Da får vi opp et valg om takeoff. Når vi holder inn den, så vil det gå en sirkel rundt takeoff-knappen. Og når den har kommet helt rundt, så kan vi slippe. Da starter motoren på droner, og droner vil gå opp til 1,2 meters høyde. Vi kan også starte droner ved å ha begge stikkene mot hverandre ned. Da starter den motoren, men den vil ikke lette. For å lette, så tar vi da og så justerer opp venstre stikke. Når vi har startet dronen, så den I lufta, så går vi som sagt oppover ved å ta venstre stikke opp. Så kan vi komme nedover og ta den ned. For å snu dronen, så tar vi til høyre eller venstre. Den andre stikka, den styrer dronen sidelengs, fremover og bakover. Da vi bakover. Så vi fremover. Vi har sidelengs. Og andre siden. For eksempel tar høyre stikka ned, så den får bakover. Så kan vi ta venstre stikka opp, da får den opp og bak. Og motsatt. I tillegg
så har vi en sånn modulvelger I midten der. Det C, N og S. Det står for cinematic, normal og sportsmodus. Cinematic, da får den litt roligere. Da hastigheten ikke fullt så kjapp. Normal, det normalt, midt I mellom. Det også her den starter, når du starter opp drona. Og det justerer farten I alle retninger. Så kan vi sette den I sport. Da skrur den av alle obstacle avoidance-sensorene, slik at da stopper den ikke hvis du nærmer deg en hindring eller noe. Men da har den den kjappeste hastigheten. Til venstre for den modusvelgeren så har du en H-knapp, en return to home. Holder du inn den, så vil du få inn return to home. Da vil drona automatisk komme tilbake til utgangspunktet som den startet å fly. Så har vi power-knappen som vi var borte I sted. Hvis vi snur kontrolleren, så har vi også noen knapper oppe der. Her starter vi opptak eventuelt. Og stoppe. Her kan vi velge å ta fram for eksempel et stillbildekamera I stedet for video. I tillegg så har vi en zoom-scrolleknapp her. Og her tilter vi gimbalen opp eller ned. På baksiden av kontrolleren så har vi også noen knapper. Da har vi C1 som tilter kameraet rett ned. Trykker vi på en gang til, så kommer det rett frem. C2 det endrer til vertikal stilling på kameraet, som passer perfekt til reels, shorts og den type videoer. Her holdere for de stikkene som vi skrur på. Her heldigvis en kamerasekk, så jeg liker å ha dem på til enhver tid. For å lande dronen igjen, så bruker jeg å trykke på den C1-knappen, slik at kameraet tilter nedover. Da justerer jeg inn, slik at jeg ser at jeg har et jevnt underlag før jeg starter landingen. Da kan jeg også bruke den knappen på venstre siden igjen, for å lande automatisk. Da får jeg opp land som et alternativ, og jeg holder inn der til sirkelen går rundt, og jeg slipper. Da vil dronen starte landingen av seg selv. I tillegg kan jeg lande bare ved å holde ned venstre stikka. Hold den helt ned, så vil dronen gå inn for landing. Da skrur den av propellene automatisk. Det var det jeg tenkte å fortelle om I den tredje videoen I serien om droner I Norge. Jeg håper du likte det du så, og gjerne abonner på kanalen og trykk på bjella så får du et varsel neste gang jeg poster en ny video. Er det noe du lurer på, så det bare å spørre enten I kommentarfeltet, eller slenge inn en e-post til meg, eller en PM, så skal jeg svare så godt jeg får til. Så har jeg et spørsmål til slutt. Har du funnet et behov for en dronepilot ennå? Vi snakkes!